I APA-stilen så er det sånn at det er spesifikke regler med for eksempel bok med 3 til 5 forfattere. Hvis du skal henvise til det, så skal det i teksten første gang stå alle navn som er på, fra boka, mens neste gang du bruker i teksten, hvis du skal bruke det flere ganger, så skal det stå Haugsgjær, i dette tilfellet her, et al. Det er ikke automatisk i Word sitt referansesystem. Det er andre systemer som takler det litt bedre, men akkurat Word så er vi nødt til å gjøre noen grep. Hvis jeg setter inn en bok som har 3 forfattere, for eksempel, den som jeg har brukt tidligere eksempel, så ser vi det at den blir lagt inn med alle navn. Og jeg har brukt den før. Og da skulle det egentlig stå et all. Det jeg må gjøre, istedenfor å skrive inn, som jeg så tidligere at det ikke går med å skrive direkte inn her, jeg må konvertere dette sitatet til statisk tekst. Det betyr egentlig som om jeg hadde skrevet det inn manuelt. Jeg tar da og så fjerner de andre navnene, og så skriver jeg et all. Det er måten å tvinge systemet til å oppføre seg sånn som jeg vil. En annen gang du er nødt til å konvertere til statisk tekst, det kan være hvis du bruker sekundærkilder. Og sekundærkilder i denne her lista som jeg har vist, står det òg hvordan du skal bruke. Og da må du vise til den boka du har lest kilden som blir gjengitt der. Så må du òg skrive 'gjengitt etter'. Altså sekundærkilder, det er kilder som er blitt beskrevet i andres arbeid, og da skal du bruke 'gjengitt etter'. Det må vi òg gjøre på samme måte. Hvis jeg har lest en teori i en bok som har blitt gjengitt, så velger jeg den boka jeg har lest, gjør han om til statisk tekst og skriver 'gjengitt etter'. Da viser jeg til at jeg har lest det jeg skriver om i bølgene, men jeg har ikke lest den primærkilden. Det er måten å konvertere til statisk tekst. Det er noen få ganger du trenger å gjøre det, og disse to eksemplene er noen av dem.